Hej! Hjertelig velkommen til verkløs.fo. Vi får halda av i Emmaus Bíbliuskeið hendt torsdagen som vi pleier. Og i dag så vil jeg snakke om Himmalin og om Helviti. Vi får også snakke om Gud som kærleiki kan loyva nøkrum menniskja å koma i Helviti. Människan, de har alltid haft stora áhuga för framtiden och det skapar många spurningar. Som ändrar allt vid deyðan. Hver du till deyðan? Och hva kunde vi veta om Himmalin och om Helviti? Men det är inte löje om du huxar så lös. Till Bíblian säger att hese tankar kommer från Gud. Allt hever han gjort verkust av tøysyne. Ja, även hever han lagt och hjärsta torra. Så först så ska vi kanna vad Bíblian säger om Hettar. Hvat verður vi menniskjan og i deyðastundin. Fyrst så må vi minnas til at menniskjan en treföld vera. Det vil säga at menniskjan sett saman av trimmen person, likam, sal og anda. Vi kunne suttja og nema vi likame, men det blir ikke til at suttja eller nema vi andan og salna. Vi andan så kommer vi kjenne Gud, eller det var Gud medvitan. Vi salne så har vi självtillvitan och vi likamon så människa först för att ha hopps tillvitan. Och i deyðastundin så för salen och anden borsar ur likamon och likame blir gärra. Om onkor deyur och har tro av Jesus så ser vi att likamasara sväver. Men att vi ser om han som ofrälstur att likamasara dött. Viktigt minnas till att salen och anden sova aldrig. Tui han som dør frelstur så for salen og anden heim til Herran og i Himmalin. Og han som dør ofrelstur så for sal og andi hansere her som sorg og pyna Hettar vil kalla Hades eller deyðan. Og det forstavren til Helviti. Vi kan lesa i Lukas evangelium om at de som deyðan, de vidar tilsyn. Og jeg vil vimala der om at lesa til skriftsteg. Så hva vidar vi om Helviti? Vi har just lært at salen og anden til de som dør i vantrig for til Hades deyðan. Og i deyðan kjenner de vantrigvande bæge straff og pyna. Salen i deyðan hun vil omtales som en person som bæge hever eie, tunge, øyre og fingre og minne. Alt som her, de var fullt vid og kjenslig og vid om alt som forfyrer seg her. Bíblian hun da så øysning om et annet pynested omfram deyðan til Helviti, eller eldkjekren. Ta i dømren vi hitt stora kvita haseti av de vantrigvande fyrir fram, vera salnar i deyðan atter samøynd vi likamtorra, som ta vera opprøst atter fra grøvenen. Ta skal Jesus fettla hin endalega dømen yver hine godleisa, og de vera kasta i eldkjekren evige bostad torra. Vi kan kalla Hades eller deyðan et bojarfangsel her de som har forbrått seg boja og få sin endalega døm. Efter at jeg finner sin endalega døm, så var det flott i statsfangslet, som i Helviti her de skulle sita alla sina livstøy. Og i Jesus førende vil det si alla evna. Det vil si at det får ikke enda. Da Jesus tås her om Helviti, så tås han om ormen som aldri dør, og elden som ikke slakner. Og det merker at de vil fotlen vite loja evige pyna. Straffen for synd evig. Røykren av pyna tørra styr opp i alder og allar evig, og de har ikke kvilt hversi det eller nått. Skriften brukar årene, alder og allar evig, a løysa rævliga støv og tørra fortapto. Kann Gud som kærleiki loyva nøkrum menniskja å koma i Helviti. Vi lesa at Gud vil ikke at nekar skal fortapas. Og Gud han utvid alt som nøyut for at mennesker skulle være frelst, tjøkken det som soner hans gjørde av Golgata krosset. Men han som rækar sånn Guds, han selv skyldne i at han endar i Helviti. Han endar her av eknom avon. Vi leser at Gud kærleiki, men vi leser også at Gud høylavur og rettviser, og tog må han døma sint. Vi traler ikke ved at avbyrja sjuklingar, eller få tar under lakna hånd. Vi traler ikke ved at få vandamikla brottsmenn i fangsel, eller leta de mennesker gjøre kjøtas møvlet. Og slukt til ikke prekk fyrir at vi er øren eller kærleksleis.
Det einfalt et pregum skil, rattvise og ordan. Og det samme vi gode. Hvordan vi tøymon og i omkant vi har hørt evangeliet. Ja, de fortapt, og så alle syndere. Og best Jesus kan frelsa deg. Hese mennesker har to muligheten å komme kjenne Gud. Gud, han taler gjennom sitt skaperverk. Og Gud, han taler også til samvisk og tørre. Og leva teg ut i ljøsnen som de har finnet, så for Gud gjøre teg med mer ljøs. Og i samband med dette så kunne lese søvna Cornelius. Og i Apostelsøvne kapittel 20 og kapittel 11. Hvat vidar vi Himmalin. Bíblian lærir grønt at hvert han som tror av Jesus og gir en bjersta framtid. Så han slipper etter deyðan å bygge ut i fantastiske steder som Himmalin. Året Himmalin nødt i 3 imenskene tydninger i Bibelen. Det første nødt himmelkvolvet, det 17 nødt stjøtten og Himmalin, og siden det 3 nødt Himmalin, og Paulus kaller henne Himmalin den 3. Himmalin, eller paradis. Og Himmalin alltid omtalt som noe som man får opp til. Vi vet at Jesus i himmelen i det. Etter opprørsene så får Jesus til himmels og i sønnen opprørsene likame. Inn i sjølva Himmalin. Og en stor skære langt i himmelen i det. Ta en tryggvande dør, så han borster ur likamon og høyma til Herren. Hese tryggvande, de lever i nærvær og Jesus som menga bedre enn livet her. Da vi som mennesker at uimynda okkur Himmalen, de som skriver Bibelene, innblåst av gode, de er ilt vi å finne ord at lyse Hettar for okkur. Og i åpenberingsene, kapittel 21, vers 20-22, røyner Johannes å si okkur fra de himmelske stedene. Han nevner grunnvedlen, murerstegerens, gøterstegerens, som hadde åsigelige dord og vekerløyga. Og i himmelen så var ingen sorg, ingen pyna, ingen sjuka og ingen deie. Men det som best av ødlom, det at Jesus her. Og vi som tryggvande, vi slipper være her, vi av i sin etnesale og dordarygga stege, sammen vi Jesus. Og hvis du vil vite mer om Himmelen, så vil jeg anbefale deg å lese åpenberingsene og 21. Han i dord Guds, han skøyn som dyrebæse støyner, gøta styrens var rødt Gud. Vi så ikke tempel i honom, til tempellanser var Herren Gud, stenen tør var ikke sol, eller mann at lyse seg, til dord Guds lyser han opp. Han skal torske hvert tar av egen tørre, degen skal ikke være langer, hvert sorg, skrutje eller pyna skal være langer, til i fyrre i fjerde. Og det så underfullt, og Paulus røyner å lyse det, det var bedre enn det beste som du nærmere har opplevd. Du til røyer å møte Gud. Du varst ikke når du dørst, og du varst heller ikke når Jesus kommer etter. Og du det så tydninger ved at du til røyer å møte Gud. Jesus, han bruker et lukkelse for å lyse månen å være til røyer og ikke være til røyer. Og Jesus sier, du vet hverst dagen eller tøyma. Du måste være til røyer, og så tar 5 måtjaner som hadde noe mye av olje. Og ikke for en dare som hinner finnes som ikke hadde noe mye. Og for å ut av kjeipa ta jo oavsett vei. Vær til røyer, til annars med Jesus sier vidt i hinne. Jeg kjenner det ikke. Kom til Jesus og i det. I øynene av den sørste versen i Bibelen stender en innbjøring til tøyen. Og selv om man skriver for mer enn 2000 år siden, så er hun enn galtande og i det. Anten og broren sier kom, tann i høyre sier kom, tann i tister, komme, og tann i vil, til vatten løfsens, for i åndsje. Vil du, Jesus, han har gått og bøylagt til fyrre seg. Teker du i Móti honom, eller vreker du han, og veler å holde av i tøysnom som ferðast i Móti helvete. Hatt har vært altså tatt det, og jeg ser alvarsamt evne, men det så tøtger vi ikke, og min bøn og mitt innskjøy at jeg tek Móti Herren og Jesu. Neste torsdag så blir det evne framtida hendinger, som ut fra åpenberingsene. Jesus, he gave it all to save you. He carried the cross on his shoulder.